Vekterfaget. Kapittel 12,3. A, B, C, D, E-metoden. A, airways. Luftveier, metode. Har pasienten frie luftveier? Hvis luftveiene ikke er frie, er det en årsak til det, for eksempel, er det fremmedlegeme som blokkerer luftveiene? Ligger, eller sitter pasienten, på en måte som skaper ufrie luftveier? Puster pasienten? Hva kan du gjøre? Løft haka til personen, hvis hun er bevisstløse. Få haka opp og frem for å skape frie luftveier. Kontroller om personen puster etter å ha fått frie luftveier. Legg øret tett inntil munnen til pasienten, og føl litt se. Føler du pust i øret ditt, hører du pust, eller ser du om brystkassa beveger seg opp og ned? Lytt i ro 2 sekunder. Er pusten ikke normal? Iverksett hjerte-lunge-redning. Som kalles HLR. Er pusten normal? Fortsett å lytte etter pust i 60 sekunder. Hvis pasienten puster normalt, bør du etter kontroll legge henne i sideleie, for å sikre at hun fortsetter å opprettholde frie luftveier. Ved fremmedlegeme i luftveiene hos en våken pasient. Få pasienten til å hoste selv. Så lenge pasienten har krefter til dette, er det den mest effektive måte å få ut fremmedlegemer på. Veksle mellom å gi 5 slag midt mellom skulderbladene, og gi dem bukstøt. Det kalles Heimlichs manøver. Ved fremmedlegeme i luftveiene hos en bevisstløs pasient. Iverksett HLR, og sjekk om fremmedlegeme havnet i munnhulen, mellom hver runde med innblåsinger. B. Breathing. Pust, metode. Hvordan puster pasienten? Hvis pasienten er bevisst, klarer han å snakke uhindret. Kommer det ulyder, hvesing, eller piping? Puster pasienten unormalt fort, eller sakte? Har hudfarge endret seg? Har leppene blitt blåaktige, som følge av oksygenmangel? Hva kan du gjøre? Bevisstløse pasienter som puster, bør ligge i sideleie, og overvåkes. Puster de ikke lenger normalt, så start HLR. Bevisste pasienter, som sliter med å puste, bør sitte for lettere å få puste. Forsøk å berolige pasienten. Observer, og rapporter hvis tilstanden endrer seg. Blir pasienten å puste normalt, skal du starte HLR. C. Circulation. Sirkulasjon, metode. Er det tydelige tegn til at pasienten har sirkulasjonsproblemer eller sirkulasjonssvikt? Blek, kald, klam hud. Pågående blødninger. Blodige klær. Redusert bevisst, plutselig slapphet. Tegn til hjerteinfarkt. Hva kan du gjøre? Stans pågående blødninger, med trykk på skadestedet, og hev skadesteder om mulig. Pasienter med tydelige tegn til sirkulasjonssvikt, bør ligge flatt på bakken, eller gulvet. Er pasienten bevisstløs, bør hun ligge i sideleie. Ro ned pasienten. Hold pasienten varm, og observer. Snakk med pasienten, og får henne til å beskrive eventuelle smerter. D. Disability. Bevissthetsnivå, metode. Hvordan er bevisstheten til pasienten? Opplever pasienten smerter i hodet? Har pasienten symptomer på hjerneslag? Hva kan du gjøre? Vurder pasientens bevissthetsnivå. Bruk bevissthetsskalaen AVPU. Alert, personen er våken og oppmerksom på deg. Han kan bevege på armer og bein. Verbal, pasienten treger verbal stimulanse for å reagere på at du snakker eller roper til ham. Han har noe bevegelse, kan snakke eller lage lyder. Pasienten kan virke fjern. Pein. Pasienten reagerer på smertestimulering, ved klipping, eller press. Han kan reagere,
ved å åpne øyene, lage lyder, rykke til eller snakke. Uen respektiv on sive, pasienten reagerer ikke på smerte eller til snakk. Vurder pasienten og se etter symptomer på slag med en SOS-test. Snakk, lytt til, om pasienten snakker snøvlete, usammenhengende eller bruker feil ord. Opp, få pasienten til å løfte hendene opp foran seg og holde dem der. Se etter redusert kraft i en av armene. Smile, få pasienten til å smile. Se etter skjevhet i ansiktet som følge av halvside lammelse. E. Eksposjør. Avdekking av skader, metode. Har pasienten andre skader enn den du har avdekket frem til nå? Er pasienten i fare for å bli nedkjølt? Hva kan pasienten selv fortelle seg? Hva kan du gjøre? Vurder å løfte eller fjerne klesplagg etter behov for å se etter. Kutt, skade og blødninger. Blåmerker som vokser. Brudd. Brannskader. Kjenn utenpå klesplagg for å se om pasienten merker smerte ved berøring. Pass på at pasienten ikke blir nedkjølt, slik at situasjonen forverres. Legg en jakke, et teppe eller noe annet under personen hvis hun sitter eller ligger. Flytt pasienten inn for å skjerme henne for vær og vind hvis det er mulig. Kjøl ned skadestedet ved funn av brannskader. Stabiliser brudd. Snakk med pasienten og spør etter nyttig informasjon. Har tilstanden vart lenge? Har dette skjedd før? Har du noen sykdommer? Bruker du noen medisiner? Har du noen allergier? Har du spist eller drukket noe i dag? Velkommen tilbake for å høre neste video om neste kapittel 12,4-14. Ved å bidra til en god, relevant og nyttig notat for de enkelte vektere som skal jobbe som vektere.